Syns du om det nye kunstgresset? Ja, det ser bra ut. Det blir spennende, men nå akkurat nå så det mye gummi her da. Så det trenger vel noen dager på å sette seg, tenker jeg. Sarpsborg har akkurat kjent å spille bra på ukjent underlag. Hvordan kan det bli mot kampen mot start? Nei, nå vi er hjemme I trygge omgivelser, og vi har spilt bra på sånne her kunstgress før, så det jeg ikke bekymret for. Se på Aaron nå, han ser jo strålende ut, ser nye skoene nå, så hvis det ikke blir mål nå, da skjønner jeg ingenting. Aaron, yeah. Now the defenders will find you, easier, yes. You know? They just see you everywhere. They won't see this one. What they're going to see, just yellow boot, the goal post. Hvis ikke du skår mye mål nå, så det bare å... Jeg går ikke. Jeg har for mange mål. Jeg har bare... Jeg har bare...